Ja, da vi fortsatt i Ildledningsmuseet på Oscarsborg. Og vi kommer til å fortsette denne runden her, men nå vi inne i det som var et typisk operasjonsrom fra, man kan si fra 1980-tallet spesielt. Og et fort som da hadde vanligvis et E-system som ildledning. Her inne i operasjonsrommet så ville de typisk også ha en radarslave, som det ble kalt. Det var altså en slave, det var en radarbilde fra varslingsradaren, ikke fra ildledningsradaren. Varslingsradaren var, som jeg nevnte, ofte en kommersiell dekkaradar, så den ville man kunne bruke mye mer enn ildledningsradaren, for den ga ikke et så klart hva skal vi si, fotavtrykk som en ildledningsradar ville gjøre. Her inne så vil man da ha et plott. På det plottet så vil man ha en oversikt over både egne og fiendtlige styrker. Som regel så sto plotterne, de sto da bak glasset her, og så brukte de fettstift, og så skrev de speilvendt, slik at de kunne ses fra forsiden. Og her fikk de som regel meldinger fra, det kunne være sjøheimevernsfartøyer som ble ute, det kunne være signalstasjoner, ytre målstasjoner, det kunne være hvor som helst hvor de kunne finne disse dataene. Og de leste dem da inn, og de plottet dem ut her. Deretter så ville fortet da gjerne lese dette ut igjen på radio til samarbeidende enheter. Og de samarbeidende enhetene var ofte, som vi ser her, så har vi altså, dette her er jo egentlig fra Brettingen i Trondheimsfjorden, og de hadde da samarbeidende fortet i Kråkvåg, Gysnes, Sørknes. De hadde ytre stasjoner på Tarva og Garten. Og de hadde da med seg 23. MTB-skvadron i denne øvelsen her. Og vi ser fartøyene i 23. MTB-skvadron. Da vil man typisk ha plottelesere her framme på benken, så vil de sitte med hodesett. Og så vil de lese ut posisjonene til disse fiendtlige fartøyene, slik at de vil gå ut på radio. Disse MTB-ene kunne ligge da med stillhet på sambandet, og bare høre og plotte ned til fienden var så nær at man kunne angripe. Det var jo da en fordel, for at festningen eller fortet var jo da såpass solid at det kunne drive radioutsendelse. Man regnet med at festningens eller fortets posisjon var jo kjent fra før, mens da disse MTB-ene, som jo ikke ville tåle et flyangrep på samme måte som en fort ville gjøre, de var jo ikke kjent hvor de lå, og de kunne ligge da med det som kalles radio silence, altså helt uten å bruke radioen sin, og fikk disse meldingene inn. Her vil det, i tillegg så vil vi da ha en oversikt her også over den fiendtlige styrken, om man tenkte seg. På pulten her, eller bak pulten her, så vil da vanligvis vaktsjefen, oppstrømsoffiseren eller fortsjefen sitte og ha oversikt over det som skjedde. I tilknytning til operasjonsrommet så vil det være et luftvern nærforsvarskommandoplass. Her vil luftvernsjefen sitte og ha kontakt både med det som var luftvernmyndigheten, altså fra luftforsvarets side, og med sine luftvernkanoner, gjerne 20 mm Rheinmetall og 40 mm Bofors. Som de hadde etter hvert, så fikk vi også da Robot 70 rakettartilleri til luftvernet. I tillegg så ville nærforsvarsoffiseren sitte her og ha kontroll over nærforsvaret, nærsikringen av fortet. Vanlig fortsoppsetning for fortene, man hadde jo på den tiden en 30 over 30 kystartillerifort, og av disse så var bare 5 oppsatt til en vanlig tid. Og de ville være oppsatt med kanskje 100 mann ut av full oppsetning på 500 mann. Slik at man hele tiden kunne produsere som man hadde mobiliseringsoppsetning. Så hvert femte år så hadde man full oppsetning, kalte inn alle disse 500 og hadde full oppsetning på fortet. Og det gjorde vi mange ganger, og det fungerte. Men vanligvis i en fredsoppsatt fort, så ville det bare være sikring, altså kanonene måtte sikre seg selv, luftvernet måtte sikre seg selv, men like fullt så måtte det da være en oversikt over nærforsvaret. Men på et sånt fort så ville det altså 500 manns jobb være gjort med 100 mann. Da ser vi her et radiorom fra et kystartillerifort, typisk på 80-tallet. Det står her inne i operasjonsrommet i et ildledningsmuseet, men
Vanligvis så vil det være et lukket rom, for her vil man også ha krypto, fjernskriver, så her vil det være et lukket område, som kun autorisert personell ville slippe inn på. En av utfordringene med disse sambandene på disse fortene var jo at man skulle altså ha kontakt med luftvernkontrollen til luftforsvaret. Man måtte ha kontakt med hæren hvis de kom i kontakt med nærforsvaret, med hærens avdelinger. Og man måtte selvfølgelig ha kontakt med sjøforsvaret som man var en del av, og de mobile delene av sjøforsvaret, slik som MTB, sjøheimevernsfartøy og lignende. Det krevde at man måtte ha forskjellige typer radio, for det var jo aldri samkjørt i forsvaret. Det var grønne radioer, det var lyseblå radioer, og det var mørkeblå radioer, avhengig av hvem man skulle snakke med. Og det gjorde det ganske komplisert, og gjorde nok noen ganger at fortene ikke hadde den sambandspakken som de skulle ønsket at de hadde. Men her ser vi det meste av det man hadde av radio på den tiden.